Det ingen tvil om at vi I ganske farlige omgivelser, Roy. Hils på Piotr. Han ansvarlig for sikkerheten din. Hei, Piotr. Hei. Nice to meet you. Roy. Og det som kommer til å skje nå, Roy, det du ser vi har tegnet en strek på bakken. Det en stopplinje. Du skal starte å sykle litt lenger opp der. Du skal ha sykkelen opp I 25 kilometer I timen. Max av det som lov på en elsykkel I Norge. Og så skal du bråstoppe der. Hvis, og Matte, dersom alt du skulle trenge det, så skal du få noen sikkerhetsting av Piotr. Deriblant en fallskjerm. Så den skal du få på deg med en gang. Hvordan har du det? Jeg kunne hatt det bedre. Fortell, så hører jeg. Du nervøs? Ja, nå jeg ganske nervøs. Going to pull your main canopy out and open. So the best is if you do it in your belly position. Skal jeg telle? Nei, helst ikke. Ikke tenk. Ja, det lett for deg å si. Åh, det så jævlig bra. Ok, ja, til ned fra 5. Alright. 5, 4, 3, 2, 1, go! Stopp! Faen, altså. Åh! Så visste jeg mye å grine. Du helt rå, Roy. Du helt rå. Det hadde jeg aldri. Jeg hadde aldri gjort det. Aldri. Jeg var på det. Ja, du var det. Jeg sykt imponert, Roy. Jeg sykt imponert. Det som greia, Roy, det ikke du som skal gjøre det. Vår kjære sikkerhetsansvarlig. Man, you're so brave. Man, you're doing it, dude. I'm shaking now. Så da kan du ta deg, fallskjermen og hjelmen. For han skal faktisk gjøre det. Shit. I don't envy you. You're crazy. You're go.